Hei! Her skal vi fortelle deg litt om risikoen som knyttet til trafikk innenfor de fire hovedområdene innenfor transport, nemlig sjø, bane, luft og vei. Vi skal også si litt om de tiltakene vi gjør for at transporten skal bli trygg. Du må også følge med på teksten. Nasjonal transportplan myndighetenes overordnet plan, og den skal vi også komme inn på. Der finner vi visjonen om ingen drepte eller varig skadde innenfor norsk transport. Vi kaller den for nullvisjonen. Ved å klikke på lenken vil du komme inn på Nasjonal transportplan. Før vi går videre skal vi forklare litt om begrepene transport og trafikk. Med transport mener vi forflytningen av menneske og gods. Vi sykler, vi går, vi kjører bil, vi tar buss, tog, båt eller fly. Trafikk forflytningen av selve transportmidlet. Hvis det mye biler på veiene, sier vi at trafikken tett. Det mye fly over de store byene, sier vi at flytrafikken tett.